Sten, hvor befinner vi oss nå? Nå befinner vi oss i London. Jeg skal gjøre stand-up, og jeg dritnervøs. Hvorfor du så nervøs? For det et annet språk. Det en ting, men det jeg også nervøs for, for at jeg hadde ungdomssyke i natt. Så jeg har en litt sånn mage som lever sitt eget liv. Så jeg redd for at midt på scenen så må jeg på do. Men hvordan skal du få britene til å le? Jeg skal slenge på noe, jeg skal slenge inn vitser som treffer den engelske folkesjelen rett i hjertet med en gang. Jeg går for å bli en London-favoritt. Ja. Asian takeaway is the only thing I eat. Love Chinese food. Fucking love it. Fucking hate the music in Chinese restaurants. You come in there. And then the worst part. Stian, hvordan var det å opptre på engelsk for første gang? Det var helt utrolig gøy. Alle marerittene jeg har hatt til nå. Altså, det gikk så mye bedre enn jeg hadde trodd, altså. Men hva tenkte du da du stod opp på scenen? Når jeg sto her, det første som skjedde når jeg tok mikrofonen, det var at jeg ble veldig dårlig engelsk. Det var litt sånn, hei, London, my name is Stian and I'm from Norway. Og så fikk jeg litt selvtillit etter hvert som folk begynte å fnise litt og greier. Og etter hvert som selvtilliten kom, så kom språket, og det begynte å gå bedre og bedre utover. Men når jeg sto der, så tenkte jeg, i begynnelsen, tenkte jeg bare, dette kan bli spennende. Altså, det ga farlig mye mer smak. Det er nesten sånn at jeg bare avbestiller flybillettene mine hjem og bare blir her i måneden. Men så du er fornøyd? Veldig fornøyd, veldig fornøyd. And I just recently learned a new sound, and I'm so proud. Because can I demonstrate for you? Yeah. Okay. It's the sound. I love it. I don't know exactly what it is, but I think it's the sound of fucking a clown. The water from the flower hits you.